Hallo. Alle venner der ute. Hjemme i Norge. Mine meksikanske venner. Hola. Mexico. I dag tenkte jeg skulle berøre et emne som er litt kontroversiell. Men det har sine grunner. I dag så blåser det litt, så jeg er ute i hagen til våre venner som vi bor hos. Det er siste dagen vår her. Vi reiser videre i morgen. Hvor vi reiser hen har vi vel... Jo, Katrine har nok planlagt det, så det er nok i boks. Vi skal reise tilbake til Acapulco for å være med på den konferansen Anarcapulco. Det som jeg hadde lyst til å snakke litt om, det var grunnen til at jeg våkna, for å si det på den måten da, våkna, det er jo et vidt begrep egentlig. Det betyr bare at du har vært i en søvn, og som de aller fleste, så tror jeg de fleste har vært i en søvn, og er delvis i en søvn, og ikke ser sannheten på de forskjellige områdene. For en del år siden så hadde jeg et prosjekt i Bergen, der jeg var med og bygde opp noen boliger. Jeg og min kompanjong. Vi hadde en ansatt. Han ansatte bodde hos meg i den tiden. Og han forandret seg. Han begynte å være mye for seg selv. Og ble veldig tenkende. Hadde mange tanker, sorry. Så jeg spurte han hva han går og tenker på. Nei, det var ikke så viktig det da. Jo, så er det viktig. Jeg vil vite hva du går og tenker på. For jeg så det plagte han. Så sa han det at jeg tror jorden er flat. Ja vel. Så jeg lo litt av han da. Men jeg så i øynene hans at han mente jo det han sa. Han var dønn ærlig. Og det forstyrrer han egentlig, for vi har jo alltid blitt lært at jorda er rund, spinner som en ball og fyker gjennom universet ut i et tomrom av ingenting og stjerner og planeter. Og det er jo det vi har blitt lært opp til. Globusen har stått på lærerens pult når vi har gått på skole, og vi har blitt lært at jorda er rund og snurrer rundt som en ball i universet. Så jeg gikk inn, men siden han var så ærlig i det han sa, og veldig tenkende i det han sa, så valgte jeg å gå inn og se på hva er det han egentlig, hvor får han informasjonen sin ifra. Så jeg gikk inn og studerte det samme som han studerte, om at jorda var flat. Og det fanget min interesse, for det var utrolig mange gode poenger i det som ble undervist i de forskjellige videoene som jeg så da. Så jeg gikk ganske dypt inn i den materien, og til slutt så begynte jo jeg å stille spørsmål, kan dette faktisk være sant? At jorden er flat, og ikke rund, som vi har blitt lært. Det første som slo meg var jo det at vann, det levelerer seg alltid. Det blir i level. Det er flatt, vannet. Det flyter ut altså hvis ikke du har noe som holder på vannet, så flyter det bare ut. I og med at jeg er en snekker, så var jo det veldig viktig for at vateren skulle være i level. Det som er litt interessant i dette, jeg er i alle fall kommet til det standpunkt at vi er blitt lurt. Om jorda er rund eller flat, eller hvordan det er,
Det er ikke det som er poenget. Poenget er at vi er blitt løye for i flere hundre år av en elite som har et mål med å kontrollere oss. Og hva er den beste måten å kontrollere deg og meg på? Jo, det er å fortelle en løgn som for oss blir uhåndgripelig. Og når noen ting er uhåndgripelig, så har du liksom ikke noe alternativ. Du har ikke... Hva skal jeg si? Hvis jorda spinner rundt som en ball ute i universet, så er vi låst til denne planeten. Det kommer ingen vei utenom. Og hvis du skal noen vei, så må du ut i en rakett. Det er liksom, og hvem er det som har en rakett for å komme ut i universet? Det er liksom, det er en umulig oppgave. Så det er veldig enkelt å kontrollere oss i en sfære hvis du serverer en så stor løgn at vi tror på den løgnen, får folk til å tro på den løgnen, som gjør at vi slutter å utforske. Sant? Hvis jorda er rund, så har du liksom ingen vei å gå. Da er du låst til den runde ball. Men hvis jorda er flat, hva da? Hva er det som er utenfor det som vi kjenner til? Er det noe der ute som de prøver å holde skjult for oss? Det tror jeg. Jeg tror det er mye der ute de holder skjult for oss. Men det å oppdage at jorda ikke er rund, jeg tror ikke hun er rund personlig i dag. Jeg kan ikke bevise det. Det er, som jeg sier, det er mine meninger jeg deler på disse videoene. Og så får dere se de hvis dere har lyst, og hvis ikke dere har lyst, så ta tommel ned og forlat plattformen. Det er veldig enkelt. Jeg snakker ut ifra mine synspunkter og erfaringer i livet som jeg har gjort meg. Men i alle fall så har det med at jorda er flat blitt sterkere og sterkere for meg. Om hun er flat, sånn hvordan jorda er, hun er i alle fall ikke rund. Og når du klarer å slippe det, så får du en frihet til å kanskje ta inn andre inntrykk. For det som er vanskelig for mennesker, det er å slippe det som har blitt jo, det som er blitt en sannhet for oss, det er vanskelig å slippe. Og hvis vi er blitt servert en løgn, så er det vanskelig å innrømme at vi har trodd på den løgnen. Sånn er mennesket bygd. Og det å kunne slippe det håndfaste som du tror på, og kanskje åpne deg opp for andre synspunkter, det er en fantastisk egenskap. Fordi at det åpner opp for en helt ny verden. Det som var litt interessant når vi reiste til Mexico, når vi satt i flyet, vi reiste fra Amsterdam. Vi hadde fly direkte fra Amsterdam til Mexico City. Og min tanke når jeg satte meg på flyet var at vi skal over havet. Vi skal over Atlanterhavet. Så jeg forventet ikke å se noe særlig når vi reiste i dette flyet. Men etter et par timer så begynte jeg å kikke ut gjennom vinduet. Og det som forundret meg var alle de lysende, store byer ned forbi oss. Det var på natten med folk. Enorme, store byer dukket opp. Og jeg ble litt overrasket over det, for jeg forventet at det var bare hav. Kun hav under oss. Så jeg begynte å se på dette kartet, se på flyet på skjermen. Og den viste flyruto. Der flyruto var i en bue, og den buen den toucha Island, Grønland, Nord-Amerika, og med flylinjer var nedover USA. Så ser jeg at forskjellige USA-byer dukket opp på dette kartet i flyet. Dallas var der. Enorme store byer nedover. Jeg tenkte, ja, men dette stemmer ikke hvis du skal se det fra en globe. Så det jeg gjorde når vi kom frem, jeg tok frem PC-en min. Og så, når du ser på en globe fra Amsterdam til Mexico, så fyker du mesteparten over hav.
du toucher gjerne England, kanskje. Hvis du går på et flatt kart, så viser det seg at flyruta, den rett frem, og den toucher Island, Grønland, USA, og vi fyker mesteparten av tiden langs USA nedover. Da stemmer det. Da stemmer faktisk kartet. Men hvis du ser på en globe, så skjønner du ikke hvorfor du skal ta den lang omveien rundt. Det er helt bak mål. Det å klare å holde på en sånn løgn i flere hundre år, 500 år, jeg er ikke sikker på hvor tid globen ble en globe, men det er en stund siden. Et annet ord for jorda vår, det er planet. Plane. It's plane. Planet. It's flat. Veldig interessant å studere alle teorier som er der ute. Det er masse teorier der ute. Enormt med teorier, og det er veldig interessant å studere dem. Det som er litt skummelt er at denne en teori blir en ny religion. Sånn. Jeg hadde traff en kar her i Campeche, vi var i byen for noen dager siden, altså en amerikaner, han har faktisk flyktet fra Tyskland. Han og kona, for Tyskland var blitt en nazistat igjen, det var så kontrollert, og så, hvis ikke du tok denne sprøyta, så ikke fikk ungene gå på skole, og det var skikkelig kontrollert i Tyskland, så de valgte å flykte til Mexico. Han var gift med ei som er halvt meksikaner og halvt tysker. Vi kom i prat, og vi hadde jo mye av de samme tankene. Det var veldig kjekt å treffe han. Tom heter han. Og Tom spurte meg, hva tenker du om flat jord? Så sa jeg tror ikke jorda er rund som en ball og fyker ut i universet, sa jeg. Det er i alle fall sant, det er sikkert. Oh, you are a flat earther, sa han. Du er en flat jord. Troende. Så nei. Jeg har åpent sinn. Jeg liker å høre på alle slags teorier. For jeg vet ikke. Jeg har ikke den kunnskapen. Jeg har ikke fått stått der oppe og sett at jorda er flat. Og jeg har ikke fått vært der ute og sett at jorda er rund som en ball. Så jeg kan ikke svare på det. Men en ting er sikkert. Alt som har vann, væske i seg, trenger noe å holde den væsken på plass. Sånn er det i naturen. Her oppe så har vi kokosnøtter. Inni de kokosnøttene så er det vann. For at ikke det vannet skal tyte ut, trenger det et skall for å holde vannet på plass. Det samme gjelder all frukt. Appelsinene som er her i hagen trenger et skall for å holde vannet på plass. Hvis du skal ha et badebasseng, så trenger du faktisk lage et basseng for å holde vannet på plass. For vannet vil alltid flyte ut. Det er en naturlov. Og det tror jeg med jord også. Planeten vår, den trenger et skall for å holde vannet på plass. Og derav så har vi Sydpolen. Sydpolen holder vannet på plass i vår sfære. Sydpolen er en ring som omkranser vår plass, som vi kaller vår jord. Hva så utenfor den isringen? Det er for meg et stort spørsmål, og jeg skulle gjerne visst at jeg skulle gjerne hatt vært med på noen ekspedisjoner. For eksempel med han Andøy. Jarle Andøy, han har likt å reise rundt ut på ekspedisjon fordi at ishavet det er fascinerende. Sydpolen fascinerende. Men han har ikke fått lov til å ha den friheten som han har ønsket for å utforske dette landområdet. De blir stoppet av militæret,
Og det er en sannhet at hvis du har et fly, og du vil fly over Sydpolen, hvis du kommer for langt inn på den grensen, så blir du skutt ned av amerikanske jagerpiloter. De har ordre om å skyte ned all fly som vil bevege seg utenfor et visst område. Hvorfor? Det er også et veldig interessant emne. Det er mange ting her som vi kan stille spørsmål ved. Og jeg liker å stille spørsmål. Jeg liker å spørre hvorfor. Hva er årsaken bak de forskjellige tingene? Det som er litt interessant ellers er hvis du ønsker å reise nordover og utforske Nordpolen, så er russerne der. Og passe på at ikke du seiler for langt nord. De patruljerer grensene der oppe for å hindre meg og deg som ønsker å utforske til å utforske de landområdene som vi vet veldig lite om. For noen år siden så kom jeg over, når jeg studerte dette med flat jord, så kom jeg over en historie av en mann som heter Olof Jansen. Veldig interessant historie. Denne mannen var en fisker, født i Russland. Faren var fra Lofoten, og mor var fra Sverige. Den historien skal jeg legge en link til under her, så folk kan få lese den. For den er en gripende historie av en unge gutt. Han var født på 1800-tallet. Jeg lurer på om det var 1811. Han var født, litt usikker om det var 1807 eller 1811. I alle fall så han og faren, når Olof var 19 år, så reiser han og faren ut for å fiske. De var fiskere. Og de reiste fra Sverige, hvor de bodde, langs norskekysten, oppe ved til Lofoten og Jan Mayen, oppe ved til Ishavet til slutt. Og Olof spør faren sin, hva er det som er lengre nord hvis vi reiser lengre nord? Faren sa, i norrøn teologi, så heter det seg at det hellige folket, det folkeslaget som er rene av hjertet, jeg husker ikke helt hvordan han ordla seg, men de holder til lenger nord. Og Olof sier, skal vi reise nordover for å se hva vi møter på? Og faren svarer, er du villig til å være med på en ekspedisjon? Ja, sier sønnen deg. Da reiser vi på ekspedisjon. Og de begynte å seile nordover. De kommer til syvende og sist, etter en lang turbulent reise, så kommer de til et land med grønne enger, frukt, store trær, gigantiske trær, fjellområde og en stor elv som de seiler innover. Og de seiler innover denne elven i 2 uker, før de liksom slår leir på en fin elvebredde der. Og når de er på denne elvebredden, så en dag så hører de et kor av sang. Og noen som synger i et kraftig kor. Og nedover denne elven så kommer det seilende en gigantisk båt med om lag 100 mennesker ombord. Disse menneskene var gigantiske, de var 3 meter høye. De får lov å være med dette folkeslaget inn til deres land og byer og fikk oppleve noe som er blitt skjult for oss. Jeg har kommet over en som har funnet han Olof Jansen, det er en lang historie dette, så jeg skal ikke ta noe, men en veldig interessant historie. Det endte med at når han kom tilbake, faren forliste, Olof ble berget av en skotsk valfangstskute. Når han forteller historien, så blir han fengslet, han blir sperret inne på galehus av onkel sin. Det har vi igjen det med familie.
Men i alle fall så får denne onkel han sperre inne på galehus, hvor han er 28 år på galehus i Sverige. Det gjør at han flykter omsider til USA etter at han har kommet ut og opparbeider seg en fiskeflåte. Han selger fiskeflåten sin og emigrerer til USA. Og Olof Jansen er funnet, altså sporene han er funnet i California, der så han sier han døde da. Gripende historie som forteller noe annet enn det som mainstream, jeg vet ikke, det som myndighetene våre, jeg kaller det myndigheter. De som prøver å holde deg fanget. Det viste seg at Olof og faren fikk lov til å besøke den indre jord. Der det bor mennesker som er annerledes enn oss. I tanke og væremåte og i kjærlighet og fred. Folkens, jeg legger en link til den videoen. Nei, det er ikke video. Det er en bok. Jeg tror også du finner. Jeg skal se om jeg finner den. Det er en YouTube-film der de leser den opp. Men jeg har en link til i alle fall boken, så hvis de har lyst til å lese den. Les den. Og gjør opp deres egne meninger. En annen som bekrefter denne historien er jo Admiral Byrd. Som var en amerikansk admiral. Han bekrefter denne historien om at det finnes land bortenfor ishavet. Så poenget mitt med denne filmen var, folkens, kjære venner der ute, tro ikke på myndighetene. Myndighetene vil dere ikke godt. Myndighetene vil kontrollere dere. Det er det hele og eneste formålet til myndigheter, det er å kontrollere meg og deg. Hvorfor ellers heter det myndighet? Så begynn å ta et oppgjør med de myndighetene som er rundt dere. Begynn å ta et oppgjør med det, for det er den eneste måten vi kan forandre denne verden på. Ta et oppgjør med den løgnen som er der ute. Ok, det var litt fra meg i dag, så ses vi igjen. Ha det bra.